Oh!
Londres, no con frijol. Ni en. Da har vi oppnådd to stykker, folkens, og på nytt av den Martin Lillehaug som skårer målet. Da har han akkurat blitt erfaring. Det var kjell, ja venn. Det var en ny lille øyne som var frem på. Så det var gangen her, og en sindre som skal være. Hei, ja venn, tusen av. Da kan vi fortsette å mente og stamme og sånn folkens, eller? Vi får ta oss upp igen med alla. Jeg tror jeg tok med meg. Jeg tok meg inn til å være nede til 50 år. Jeg kan jo få det til å smøre oss.
står med det Stalar, Göran Hyller! Vi gratulerer Göran med det. Ja, da altså kampen slutt. Det ble en ganske stor overlyste seier til Smøla i første kamp. 2-1 ble resultatet. Jan Erik og Frode Årene, men på... Gjør han du nødt!